Da jeg var 17 år, leste jeg Albert Schweitzers bok Ærefrykt for livet. At Schweitzer, med sine 3 doktorgrader i filosofi, teologi og medisin, brukte store deler av sitt liv til å bygge opp og drive et sykehus på landsbygda i Afrika, var spesielt og fascinerende. Og det er ikke tvil om at jeg ble noe påvirket av Schweitzers etiske filosofi, slik den ble presentert i omtalte bok. Det er spesielt en setning jeg husker godt fra boken Ærefrykt for livet, og det er uttalelsen «Vi er alle epigoner», kanskje fordi jeg ikke visste hva ordet betydde og måtte ty til et leksikon. Og da jeg hadde grunnet litt på hva ordet egentlig betydde, og prøvde å sammenfatte mine kunnskaper om livet og dets mysterier, i lyset av denne overveielsen, trakk jeg den konklusjonen at Schweitzer kanskje hadde rett, og at det var lite nytt under solen for en ny og dypere erkjennelse av den menneskelige natur. Og fra den dag ble jeg mer kritisk til alle vedtatte sannheter, hva enten de var religiøst eller verdslig funderte.